Buenos días. ¿Cómo están ustedes? Buenos días. Muy bien. Jeg håper at alle sammen ferdig med å sette opp, og at alle sammen har deres iPad. Men jeg bare gir dere noen sekunder for å være 100%. I dag skal dere trenge boka, iPad, og dere skal åpne chatboxen på YouTube, slik at dere kan skrive inn svarene. Jeg skal si noen setninger på spansk, og dere skal skrive inn i chatboxen. Ikke kommentarfeltet, men chatboxen. Dere skal logge inn med enten Gmail eller YouTube. Vi har øvd dette her siste gang. Vi hadde en time. Vi har forklart det, hvordan du gjør det. Jeg håper at alle sammen husker det. Så dette her ble tatt opp før vi begynner, men jeg i chatboxen, og alt som jeg skriver i chatboxen skjer akkurat nå. Men dere skal interact med dette her. Alle sammen må skrive inn svarene. Og det kan skje for eksempel at jeg sier «Nosotros estamos estudiando». Og da skriver en person fort inn «Vi studerer akkurat nå». Og da føler alle sammen «Nei, nå skal jeg ikke skrive», men alle sammen skal skrive. Fordi det som skjer med dette her, at jeg skal se gjennom opptak senere, og jeg skal lese chatboxen for å se om alle sammen har vært med. Og jeg skal sjekke om alle sammen har skrevet inn. Det er veldig viktig. Jeg gjør sånn fordi vanligvis tenker jeg at folk bruker PC, men jeg vet at folk bruker iPad og skriver kanskje med to fingre, jeg vet ikke. Men ja, så jeg vet ikke engang om alle sammen skal være med her, men dette her skal være tilgjengelig for dere video her, slik at dere kan studere senere hvis folk ikke med nå. Men jeg skal gi instruksjoner, og jeg skal snakke med dere akkurat som dere sitter her med meg akkurat nå. Da skal vi begynne. Bueno, aquí ustedes tienen frases en español. Yo estoy bailando. Yo estoy bailando. Y también la frase yo bailo. Estas dos frases, yo estoy bailando, yo bailo, en noruego se dicen jeg danser. Jeg danser. Después tenemos las frases nosotros estamos bailando, nosotros bailamos. ¿Qué significan estas frases en noruego? ¿Cómo se dice nosotros estamos bailando, nosotros bailamos en noruego? Vayas y escribe por norsk. Nosotros estamos bailando, nosotros bailamos. Skriv ikke i kommentarfeltet, men i chatboxen.
Jeg håper at alle sammen er med. Men hvis folk ikke er med, skal uansett videoen her være tilgjengelig, og dere kan studere senere og kan lese og høre, og det kan være en måte å øve senere. Por favor, escriban en el chat box. Nosotros estamos bailando, nosotros bailamos. Vi danser. Og vi har snakket om det et par uker siden, kanskje 3 uker siden, og jeg har forklart til dere at på norsk blir det bare en måte å si «Jeg danser». «Jeg danser». «Jeg danser hver dag». «Jeg danser akkurat nå». Så det samme med «vi danser». «Vi danser hver dag». «Vi danser akkurat nå». På spansk blir det litt annerledes. På engelsk blir det annerledes. På portugisisk også. Så vi har lært el gerundio. El gerundio. Og dere som husker å ha lært det på engelsk, på engelsk har dette lært dette her. Present continuous. Og vanligvis bruker jeg engelsk for å forklare dette her, fordi det kan være lettere for dere å forstå forskjellen. Men hvis dere ikke har lært det på engelsk, og dere synes at det er vanskelig på engelsk også, så må vi ta begge sammen. Jeg skal gi noen eksempler for dere, slik at dere kan forstå hvis dere ikke husker det. Når jeg sier I am dancing right now. I am dancing right now. Så hvis jeg skal si at dette skjer akkurat nå, bruker jeg I am dancing. Og dere må tenke på det akkurat på det samme måte på spansk. Yo estoy bailando ahora mismo. Yo estoy bailando ahora mismo. Akkurat nå. Så alt som skjer akkurat nå, bruker vi ando, yendo. Og tenk på ando, yendo, akkurat som dere tenker på dancing, studying, drinking, watching. Så hvis dere tenker på ando, altså yendo, på det samme måte, da kan dere forstå. Vi skal bruke yo estoy bailando, yo estoy comiendo, nosotros estamos estudiando. Vi skal bruke dette her hver gang vi vil si at noe skjer akkurat nå, eller om noen minutter. For eksempel, nosotros estamos estudiando ahorita mismo. Vær så snill, skriv i chatboxen hva dere forstår av dette her. Nosotros estamos estudiando ahorita mismo. Så dere skal skrive setningen der på engelsk. Fordi på engelsk blir det
det samme struktur som ikke eksisterer på norsk. Nosotros estamos estudiando ahorita mismo. Skriv vær så snill i chatboxen. Escriban en el chatbox, por favor. Nosotros estamos estudiando ahorita mismo. Jeg håper folk er med, men hvis dere ikke er med, skal jeg uansett gi dere lenken her, sende dere, og vi skal bruke videoen her. Dere skal ha en prøve en dag i fremtid. Ikke i dag, men en dag. Og det skal gjelde dette her. Herundio. Så det er veldig viktig at dere får det til. Skriv vær så snill i chatboxen. Nosotros estamos estudiando ahorita mismo. Og jeg håper folk har bøker, fordi vi skal sikkert trenge boka. Nosotros estamos estudiando ahorita mismo. Så jeg sa at dere skulle skrive på engelsk, fordi på norsk eksisterer ikke akkurat det samme struktur, men på engelsk eksisterer det. Så alle sammen som har skrevet, we are studying right now, det var riktig. Selvfølgelig på norsk kan du si, vi studerer akkurat nå. Men det som jeg mener om at dette ikke eksisterer på norsk, er at vi sier vi studerer akkurat nå, og vi også sier vi studerer alltid. Ikke sant? Så nå, vær så snill, skriv på spansk hvordan det blir med vi studerer alltid. Jeg skal bare gi dere en tips. Dette her blir ikke det samme som så. Nosotros estamos estudiando ahorita mismo. We are studying right now. For at dere skal oversette setningen vi studerer alltid, må dere endre verb. Det kan ikke være estamos estudiando. Det er bare det som jeg skal si. Skriv, vær så snill. Og selv om andre har skrevet før deg, skriv uansett, fordi jeg skal sjekke og si navn og si, åh, den personen har skrevet alle svarene. Jeg skal sjekke om alle sammen deltar. Det er veldig viktig at alle sammen skriver i chatboxen. Vi studerer alltid. Hvordan blir det? Como se dice? Så her er et spørsmål til dere. Como se dice la palabra alltid en español? Como se dice alltid? Dette her er et ord som dere må kunne. En español, alltid se dice siempre. Siempre. Så, vi studerer alltid. Esta frase, en español, vi studerer alltid. Nosotros, alle som har skrevet nosotros estudiamos siempre, eller nosotros siempre estudiamos. Dere har fått det riktig. Så estudiamos, vi studerer. Dette her, nosotros estudiamos, det er presens, vanlig presens, som dere har lært fra før. Og hvis jeg skriver det på engelsk, kan dere se forskjellen.
We always study. Og så har vi nosotros estamos estudiando. Vi studerer akkurat nå. We are studying. Så vi må endre verb når vi sier at vi gjør en ting akkurat nå. Nosotros estamos estudiando. We are studying. Nosotros siempre estudiamos. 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 Så vi, det er noe vi gjør hver dag, alltid, sjelden. Så ordet siempre. Siempre. Siempre es un adverbio de tiempo. Så det er et uttrykk som brukes for å snakke om ting som skjer alltid. Eller noen ganger. For eksempel, jeg skal gi dere en setning nå. He never studies. Han studerer aldri. Så, hvordan blir setningen der på spansk? He never studies. Never ever. He never studies. Han studerer aldri. He never studies. Så først skal jeg spørre. Jeg skal spørre dere. ¿Cómo se dice la palabra aldri? En español. Dette her er også et ord som dere må kunne si på spansk. Aldri. ¿Cómo se dice? Aldri i livet. Aldri. Se dice nunca. Så, han studerer aldri. He never studies. Él nunca estudia. Men hvis jeg skal si han studerer nå. He is studying now. Da kan jeg ikke bruke studia. Fordi studia, det er noe han gjør vanligvis, aldri, alltid. Og han studerer nå. He is studying now. Det betyr at han gjør det akkurat nå, så da må dere endre verbet til gerundio. Escriban, por favor, en el chat box. Husk at dere må ha estoy, estás, estamos. Dere må ha det. Yo estoy estudiando. Yo estoy hablando. Tú estás hablando. Él está hablando. Så dere må bruke to verbformer her. Skriv, vær så snill. Alle sammen må skrive det. Det er ikke sånn at en person har skrevet det først, og at du ikke skal skrive. Alle sammen skal skrive. He is studying right now. He is studying now. Él está estudiando ahora. Él está estudiando. Så, jeg studerer akkurat nå. I am studying now.
Yo estoy estudiando. Du studerer akkurat nå. Du estás estudiando. Jeg skal fikse dette her. Den D skal ikke være der. Yes. You are studying. Tú estás estudiando. He is studying. Él está estudiando. We are studying. Nosotros estamos estudiando. Dere studerer nå. You all, you guys are studying. Vosotros estáis estudiando. De studerer nå. Og hvis jeg snakker om en gruppe som har bare jenter, da skal jeg si ellas están estudiando. Hvis jeg har en gruppe med enten både gutter og jenter, eller bare gutter, da skal jeg si ellos están estudiando. Så det som dere har sikkert lært fra før, men det er helt greit å gjenta dette her. Tú estás. Vosotros estáis. Dette her gjelder spansk i Spania. Når du snakker med en person som du kjenner godt, eller en person på det samme alder. Ikke sant? I Spania, når dere snakker med en person som du ikke kjenner godt, eller en person som er eldre, da bruker du usted está estudiando. Hvis det er en person. You are studying. Hvis det er flere, en gruppe, og du skal være høflig fordi du ikke kjenner dem godt, da bruker du i Spania. Jeg snakker om Spania nå. Ustedes están estudiando. You all, you guys, plural, are studying. Så usted, også ustedes, i Spania, skal vi bruke når det gjelder folk som vi ikke kjenner veldig godt, eller folk som er eldre enn oss i Spania. Men i Sør-Amerika, der jeg kommer fra, bruker vi usted, ustedes, for alle sammen. Høflig form, eller også formen som du bruker med folk som du kjenner godt også. Usted. Og jeg snakker med dere sånn jeg sier. Ustedes van a abrir los libros. Ustedes van, ustedes, ¿cómo están ustedes? Jeg bruker ustedes for å si dere. Ustedes. Jeg bruker det fordi jeg kommer fra Sør-Amerika. Og stort sett når vi lærer spansk, da bruker vi el español latinoamericano, el español de América Latina. Det blir noen små forskjell, men det betyr ikke at du ikke kan forstå en person som kommer fra Spania, som kommer fra Mexico. Men dette her er bare noe dere bruker. Hvis dere vil, kan dere bruke usted, ustedes, hele tiden. Fordi da blir du høflig garantert i Spania, og i Amerika Latina, también. Så vi har tatt estudiar, bailar. Vi har tatt dette her. Estudiar y bailar. Estudiar,
Beiler. Kan noen, eller alle sammen, skrive i chatboksen hva skjer med disse verbene? Studier, beiler, komprer, dommer. Hva er det som disse verbene har i felles? Skriv. Dere kan skrive på norsk. Hva er det? Studier, bailar, tocar, comprar, tomar. Det er en ting som alle disse verbene har i felles. Hva er det? Dere kan skrive i chatboxen på iPadene deres. Jeg håper at folk bruker dette her nå. Akkurat nå, februar 26. Hvis ikke, kan dere bruke det senere for å studere, for å forberede dere for prøven som dere skal ha en dag i fremtid. Todos los verbos, estudiar, bailar, tocar, comprar, tomar. Todos estos verbos son verbos que terminan con R. R-verb. Og så det vil si at vi bøyer disse verbene på det samme måte. Så nå skal vi ta R. Også ir-verb. Vær så snill, skriv i chatboksen eksempler på også ir-verb. Dere kan minst to. Jeg vet at dere kan. Skriv noen eksempler. Alle sammen skal skrive i chatboksen. Dere som har skrevet beber, escribir, bibir, kommer. Jeg håper at dere har skrevet det. Da skal vi ta noen eksempler med disse verbene her. Så først skal vi ta enkel presens. El presente del indicativo. Det betyr enkel presens. Hvis jeg skal si for eksempel, jeg drikker vann hver dag. Da bruker jeg presente. Jeg drikker vann hver dag. Er det noen som kan skrive dette på spansk i chatboksen? Jeg drikker vann hver dag. Det er vanlig presens. Jo, eller jo, så det er dere som bestemmer også uttale. Jo, bebo, agua, todos los días. Jeg vet at det finnes folk som liker å bruke cada día, men det er... Jeg sier ikke at det er helt feil, men det som jeg anbefaler er at dere bruker todos los días, for å si hver dag. Todos los días. Det er den beste måten å si hver dag på spansk. Yo bebo agua todos los días.
Nå skal jeg gi dere en ny setning, slik at dere skal skrive på spansk. Han drikker alltid vin. Han drikker. Tenk på alltid. Det er et ord som vi har snakket om i dag. Og det er et ord som dere må kunne på spansk. Alle disse ordene. Alltid, aldri, noen ganger. Dere må kunne bruke disse ordene. Det er veldig, veldig, de er veldig viktige ord for dere. Og dere må kunne. Jeg håper at folk skriver akkurat nå. Og så dere ser på opptak som jeg har laget før dette her har begynt. Men i chatboxen, jeg skriver akkurat nå. Yo estoy escribiendo en el chatbox ahora. Estoy escribiendo. Så jeg skriver i chatboxen nå, så dette her er live. Jeg er med dere i chatboxen. Videoen ble tatt litt før. Han drikker alltid vin. Så jeg håper at folk har skrevet El siempre bebe vino. Så disse ordene her, alltid, siempre. Disse ordene er veldig, veldig, veldig viktige. Aldri, nunca. Og så har dere noen ganger, hvis dere ikke husker det, noen ganger, ABCs. Og en kopi, bare som dere, så dere vet det, en kopi av alt som står her, i dokumentet på Word. Jeg skal sende en kopi til dere. Så slik at dere kan studere, kan øve senere. Ok. Han drikker alltid vin. El siempre bebe vino. Så nå skal dere skrive en setning. Jeg skal gi dere setning først. Hun drikker aldri jus. Dere skal skrive i chatboxen. Hun drikker aldri jus. Hun drikker aldri jus. Skriv. Så dere som har skrevet. Ella nunca bebe jugo. Det finnes noen som foretrekker sumo, det er helt greit å si det også. Ella nunca, aldri, nunca. Så. Sumo. Ella nunca bebe sumo. Så nå har vi tatt el presente simple. Dere har tatt det. Yo siempre miro la televisión. Ella siempre bebe agua. Nosotros nunca
escribimos cartas. Alt som står her, det blir ting som vi vanligvis gjør, som vi aldri gjør, som vi noen ganger gjør. For disse situasjoner bruker vi enkel presens. Men nå skal vi snakke om ting som vi gjør akkurat nå. Og der skal vi bruke gerundio. Vi har snakket om det før. Dette her blir repetisjon, men dere har begynt å ta dette her noen uker siden, så det er veldig viktig at dere øver så godt som mulig. Da, som sagt, gerundio eksisterer ikke på norsk. Det eksisterer på portugisisk, på engelsk, på spansk, men ikke på norsk. Derfor bruker jeg engelsk her. We are drinking water now. Så vi drikker vann nå. We are drinking. Nosotros estamos bebiendo agua ahora. Estamos bebiendo. Det er veldig viktig at dere husker å skrive yo estoy, tú estás, él está, nosotros estamos. Akkurat som på engelsk må du si I am drinking, you are drinking, he is studying, she is cleaning her room right now, we are dancing now. So we are dancing. Dere må ha estoy, está, estás. Så nå vet dere at med ir, altså med verb, skal dere ha yendo som slutning her. Så jeg skal gi dere en setning. Og dere skal skrive i chatboxen på spansk. Vi skriver en bok nå. Dere skal skrive. Jeg gjør sånn fordi jeg tenker på PC, men jeg vet at kanskje på iPad gjør folk sånn med fingre. Jeg vet ikke hvordan dere skal gjøre det, men yes. Vi skriver en bok nå. Bare som dere, så dere vet, vi skal ta noen runder med Quizlet Live. Vi skal ta tre runder med Quizlet Live. Og jeg håper at dere får tillatelse for å bruke telefon for det. Så jeg skal gi dere kode, og der skal vi ta Quizlet Live, etter at vi er ferdig med den delen av teamet her. Fordi akkurat nå så jobber vi med grammatikk, og vi vet at folk skjeder seg. Oh, la grammatica stan aburrida. Grammatikk er så kjedelig, men jeg elsker grammatikk. Men jeg vet at elevene bare gjør sånn. Grammatica. Men etter at vi er ferdig med grammatikk, så skal vi ta litt Quizlet Live. Vi skal ta litt grammatikk i boka også. Så jeg håper at dere får tillatelse for å bruke telefon for det. For å ta tre runder med Quizlet Live. Etterpå, ikke nå. Akkurat nå vil jeg at dere skal skrive setningen. Vi skriver en bok nå. På engelsk blir det we are writing a book now. We are writing.
Så hvorfor sier vi ikke we write stedet for we are writing? Vi sier we are writing fordi at vi gjør det nå. Alt som skjer nå bruker vi we are writing. They are living in Selbu now, but they will move later. Så alt som skjer akkurat nå, bruker vi formen her. Hvis dere tenker på engelsk, blir det lettere å oversette. We are writing a book now. Nosotros estamos escribiendo un libro ahora. Nosotros estamos escribiendo. Nå skal dere skrive. Du skriver et brev nå. Og så her kan dere skrive setningen med usted eller du. Det er dere som bestemmer, men husk å bøye verbet på den riktige formen. Du skriver et brev nå. Du skriver et brev nå. You are writing a letter now. Så dere som har valgt å bruke usted, dere skal skrive usted está escribiendo a letter, una carta, ahora. Så hvis dere bruker usted, da skal dere bruke está. Usted está. Men når du bruker verbet med tu, da må du bøye det på en annerledes måte. På en annen måte. Tu estás escribiendo una carta ahora. Usted está. Tú estás escribiendo. Neste setningen som dere skal oversette til spansk. Jeg skal skrive det på engelsk. She is writing a lot right now. She's writing a lot right now. She is writing a lot right now. Ella está escribiendo. ¿Cómo se dice a lot? ¿Cómo se dice a lot
En español se dice mucho. Ella está escribiendo mucho ahorita mismo. Ella está escribiendo mucho ahorita mismo. Okay, Falcons. Dere kan ta bøker nå. Las páginas. Las páginas que usted van a leer. Páginas 44, 44, 44 y 45. Estas páginas que están aquí. 44 y 45, capítulo 12. Páginas 44 y 45. Sider 44 o 45. ¿Sí? Bueno, capítulo 12. ¿Estás ready? Series populares. Hoy es muy fácil ver series y pelis de todo el mundo en Internet. Quizás tienes Netflix, Viaplay o HBO. ¿Qué prefieres? ¿Inglés? ¿Español? Las dos cosas, las dos cosas. En los Estados Unidos viven más de 55 millones de hispanohablantes. Cada vez son más populares las series que mezclan el inglés y el español. Jane the Virgin, por ejemplo, es una telenovela en que los protagonistas hablan tanto el inglés como el español. Cada semana, 1 millón de norteamericanos se sienta delante del televisor a verla. La serie trata de una familia con muchas complicaciones. La abuela de la familia entiende inglés, pero solo habla español. En otras series estadounidenses, como por ejemplo Orange is the New Black, también podemos oír a los personajes de origen hispano hablando inglés y español entre ellos. A veces mezclan los dos idiomas y el resultado es el Spanglish. So there's some, yeah, a list. There are text and series populares. Series populares. Dere skal etter at vi tar 3 runder med Quizlet Live, og så etter at vi er ferdig med, dere skal ha en pause, og etter det skal dere oversette teksten her, og dere kan sende oversettelse til meg på e-mail. Dere skal også gjøre oppgave 1, 2, 1 og 2, sier 45, og dere skal sende til meg på e-mail. Dere skal også jobbe med Quizlet study sets, med match, også learn, flashcards. Så alle sammen, jeg har lagt alle sammen til Selbo
junior high. Jeg skal vise dere hva jeg mener. Så her. Jeg skal gjøre det litt større, slik at alle sammen kan se. 10th grade Spanish. Selbu Junior High. Så jeg har 14 members, og det er dere. Så dere skal finne 10th grade Spanish, Selbu Junior High. Det er veldig lett å finne dette her. Dere skal finne navnet mitt, Pauline_Nielsen. Og så skal dere finne der det står classes. Og under classes skal dere finne 10th grade Spanish, Selbu Junior High. Dere skal finne mange study sets. Og study set som dere skal bruke i dag heter Tienen que saber. Det er den her. Tienen que saber. Dere skal bruke match, flashcards, og så test. Ikke gjør bare match. Gjør disse tre. Match, flashcards, og så test. Gjør test så mange ganger som dere trenger, slik at dere får minst 75% av den. Dere skal jobbe med Tienen que saber, match, flashcards, og så test. Er dere ferdig med det tidlig, kan dere bruke Duolingo, og dere kan øve. Dere skal få tillatelse av noen på skolen for å bruke Duolingo, og dere skal praktisere. Dere skal øve med Duolingo til timen er ferdig, etter at dere har gjort oversettelse, sier 44, Tienen que saber, den Quizlet study set, match, flashcards, også test. Da kan dere bruke Duolingo til dere er ferdig. Husk at oversettelse av side 44 skal dere sende til meg på e-mail, som dere vanligvis gjør med alle oppgavene. Nå skal vi ta Quizlet Live, så dere må finne telefon. Jeg håper dere får tillatelse å bruke telefon for dette her. Jeg skal gi dere kode. Dere skal se kode i chatboxen. Vi skal ta tre runder med dette her. Og etter det skal dere ha en pause. Og etter pausen skal dere jobbe med oversettelse av side 44. Quizlet study set Tienen que saber. Også Duolingo. Send oversettelse av side 44 til min e-mail, som dere vanligvis gjør.
Husk at dette her er opptak, så det kan skje at dere har allerede startet med Quizlet. Quizlet Live. Det som skal spille på skjermen er en sample game. Nå blir det siste gang. Bueno, ahora ustedes tienen una pausa y después de la pausa ustedes van a trabajar con la traducción, con Quizlet, tienen que saber, y Duolingo. Chao, hasta la semana que viene con...
clases normales en la escuela. Ciao! Dere har en pause nå, og dere skal jobbe med Quizlet study set. Tienen que saber, flashcards, test, også match. Dere skal også jobbe med oversettelse av side 44, og så skal dere øve med Duolingo. Hasta la semana que viene. Ciao!